Vi er endelig fram på hytta, vi har stått i ladekø. Herregud så digg det bad i snø. Vi har aperol og tappet tårn og mer som vi skal bakke ut. Av oss folk får 360, fuck you. Det går til helvete, ja. Gutta, de går low, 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 low. Ut for bar.